Velkommen til fredag. Klokka 10:44, og vi på nytt på tur ombord i båten igjen. I dag i ikke fullt så fint vær som det var i går, men jeg har med en stige, for at vi driver fortsatt på å feilsøke på radaren. Jeg har et par ting som jeg skal prøve å se om at jeg får fiksa når jeg nå kommer ombord. Og det er å fjerne noen stenderer som går ned for å holde masta sånn høvelig på plass. Forhåpentligvis. Jeg skal bare legge frem stigen her, og så kommer vi tilbake til den etter hvert. Er det det jeg mener, er at jeg skal legge frem stigen her. Jeg hadde nemlig ikke lyst til å ligge ro der. Men stendere, jo, det her er noen stendere oppe på, som går ned fra topplandkjerna og ned på hver side av radaren, som kan være en medvirkende årsak til at han driver på å blinke ut sånn. Jeg har mine tvil. Jeg er 95-96,7% sikker på at det ikke er de. Men før vi nå vet det sånn helt og holdent, så skal jeg nå prøve å fjerne de, for det er ganske lett. Det eneste jeg trenger å gjøre er å løse på en mutter oppi der, ta de herrene og bøy de unna, og så sjekke om at det blir noe bedre. Har også kjørt i gang, har SD-kort med meg, så jeg skal ta og oppdatere softwaren på Axiomen via SD-kort i stedet for via Air trådløst, for det kunne være et mulig problem. Hvis ikke, så får vi fortsatt å feilsøke. Men husk å komme ombord, skal jeg få kapingen på kok. Ja, her var det mye spennende å lese, faktisk. I hvert fall hvis man er interessert i spenningsnivåene til de forskjellige enhetene. Klokka er blitt 11:40, og jeg begynner å bli nok så klar til å få, jeg får kaffen i oss, og da er vi mer eller mindre berget. Ja. Men jeg begynner å bli klar til, her til å kalibrere hygrometret, sånn. Ikke kalibrere, bare. Barometret. Ja, det er også barometret, og det er mer. I hvert fall, det kan være sånn. Jo da, nei, jeg har en SD-kort her på 128 GB, et lite søtet. Som jeg skal inserte inn i her. Hvordan var det? Jeg nettopp hadde lest om det. Jo, jeg skulle inserte sånn med strømmen på der. Så skal jeg gå inn i settingsen her. Og så skal jeg drive på å oppdatere ting. Nå vet jeg at det er kamera som Anne filmer meg. Den skjermen blinker nå bort i natta for dere. Og jeg gidder ikke å begynne i redigeringen og orden på det. Så ja, gå dit og sette. Gå og sette. Nei. Det var den middagen. I hvert fall, jeg skal ta og se om at den software-oppdateringen har noe å si, eller om at den må på taket. Jeg vil tippe den må på taket, for jeg vil tippe at jeg ikke har noen verdens ting å si i det hele tatt. Spesielt med tanke på at jeg er på akkurat samme oppdateringen nå, sånn at den anerkjenner ikke engang at jeg har satt inn en oppdatering. For det skal den nemlig også gjøre. Men i hvert fall, jeg skal prøve å knope den, og så tar vi kaka på den igjen. Ja da, vi fjerner her og traver og trør. Nå har jeg med meg stigen opp igjen, for det at skal vi også åpne bakluka på bilen. For det at vi har nemlig kommet frem til at det er ikke det som er problemet, så jeg gidder ikke å ta ned de stenderene. Ja. For det er ikke noe vits i. For det første så er det litt for mye vind at det egentlig er forsvarlig å gjøre. Og om dette nå, så skal jeg prøve å gå og stille meg litt i le for den vinen her. Jeg skal komme og stille meg i lag med. Og så står vi selvfølgelig nå med sola og alt mulig sånt i feil sesong. Ja. Så kan vi si at det vi skal gjøre nå er å putte oss hjem. Skal du ta den her, skal jeg bare hjem i bilen, for det var kaldt. Og så skal vi hente en laptop der, for at vi har mer som må gjøres. Vi har ikke låst opp hele bilen. Nei, jeg har tydeligvis kun låst opp bakluka. Ja. Jeg var ikke klar over at jeg kan. Ja, tydeligvis. Ja. I hvert fall, vi skal hente en laptop, og så skal vi ta og putte oss ned ombord i båten igjen, og så skal vi oppdatere noe mer greier på den der. Grunnen til at vi trenger å ha laptopen med oss er for det at vi trenger å få oppdatert noe kartgreier også. Og i stedet for å ta med alt SD-kort opp og ned og alt og frem og hit og dit. Start nå, sånn ja. Så kunne vi like greit bare helt laptopet også, den man gjør. Yes, for det er flere versjoner, så vi må se hva som passer og hva som skal kore og alt mulig sånt. Nap. Så, men vi kan komme på den igjen når vi har vært oppe og hentet laptopen. Ja. Yes, flott greier.
En vellykka tur hjem, det kan man kanskje trygt si. Mens vi nå er like heldige at en vellykka tur ned på Moloen utenfor. Jeg var på ombord i båten uten at vi frys halvveis. Halvt for derva i hel, for stikker hver av akalien vi inn her. Og jeg lot varmkjøldresen ligge ombord. Ja. I og med at vi nå hadde ekstra jakke der uansett. Ja. Ja, bare følg opp den fordømte mikrofonen også. Neida, men du må huske å ta med det. Ja, du har med. Jeg har PC-en. Jeg så. I en flott. Pose. Ja. Så da er neste post ut rett og slett bare å få... Snøks ned ombord. Oppdatert en Navionics-kartet. Ja. Og ikke minst en kopp med varm kaffe. En kopp med varm kaffe. Det blir min andre i dag. Jørn drakk all morgenkaffen, så jeg fikk ikke morgenkaffe før vi kom i båten. Ja, fullstendig krise. Ja. Vi tar og kakker på den igjen, og vi har kommet oss inn trygt ombord og i varmen. Vel ombord i båten igjen, så er det kaffe. Yes. Dette er ikke kaffekopp nummer én etter at vi gikk i land. Nei, det er nummer to. Ja, for ting tar tid, og når vi plages, så plages vi med ting som rett og slett er av sånn art at... Kvelden... Det er latterlig. Ja, det er latterlig. Det er helt tåpelig. Egen... Det var pinene fritt for kaffe, hva vi da gjør. Ja, det er bare å skridlegge og få hjem. Nei, jeg setter den med det her. Ja, i hvert fall, det som... Ah, jeg fatter ikke hvordan vi klarer å plages med absolutt alt. Og så er det sånn at hva det er en per 10.000 kunde av Navionics sine kart som plages med dette. Vi må selvsagt være en av de. Altså, det slår ikke feil. For at, hva er sjansen for det? Men SD-kortet som vi har her, så settes i den, er defekt. Det er bare puff, ble defekt. Jeg gidder ikke å hente. Det er bare slutt av versk. Ingen vet hvorfor. Raymarine har ikke peiling. Navionics har ikke peiling. Citronic har ikke peiling. Og internett generelt sett har ikke peiling. Men det bare skjer. Du tar det ut en gang, og så versker det ikke når du skal sette inn igjen. Så da flår den seg av. Her er mann jo prøver å sette inn et rart kort der. La oss shut down. Ja. Altså det er bare for at Raymarine skal... Den prøver bare å beskytte seg selv. Ja, vi har laptopen stående her. Har prøvd å connecte til laptopen. Og ikke snakk om at det kortet eksisterer ikke. Så når vi setter inn et vanlig SD-kort i en PC, så blir det sånn ding-dong, Windows-lyd-ting. Og så får vi opp at du har satt inn et SD-kort. Og det skjer ikke på dette. Og det skjer på alle de andre SD-kortene jeg ligger her. Et her for settings og preferences, og så har vi et her for software og sånne ting. Og så da det her andre greien her. Har også prøvd med Lighthouse-kartet. Akkurat det samme får det ikke til å fungere, hverken Lighthouse eller Navionics sitt kart. Altså, det kan jeg faktisk bare gjøre. Jeg kan bare sette inn Lighthouse-kartet og leke med litt rønge med det. Mens. Ja. Ikke for at vi kommer oss ut på skyen uansett. Men i hvert fall, sånn er det stod med det. Radarmessig sett. Jo, jeg har pratet med Citronic, og Citronic... Fantastisk kundeservice, veldig høflig, veldig hjelpsom. Og vi skal begynne med at de skal sende en datakabel som skal trekkes fra radaren og ned og inn hit. Trenger ikke betale noe for det. I tilfelle det ikke versker, så sender han bare i retur til de. Så dersom han versker, så må vi betale. Egentlig. Men den koster 2000 kroner. Ja, det er et par tusen kroner der. Men i hvert fall så får vi teste om at radarproblemet vedvarer eller ikke. For hvis det gjør det, så må jeg sende inn radardomen oppå der og begynne å demontere og alt mulig sånt. Og jeg håper og bønner og ber om at det slipper. Men vi har så mye flaks med et SD-kort, så kommer ikke mer flaks kan vi ha med en sånn snersvær ting med masse mer elektronikk i. Klokka er bygg 14.52, og vi har egentlig ikke kommet frem til så veldig mye mer. Vi har slurpet i oss kaffen, vi har pakket vekk PC-en, vi har pratet med Citronic, eller to ganger. Vi har også pratet med de som har deler vi trenger til startføringspumpa, heter det. Jørn har begynt å sakte, men sikkert ta og kjøle ut av både kaffekjeler, kaffekopper, kaffekanje, alt som har med kaffe å gjøre. Og så skal vi vel... Egentlig bare pelle oss i klene og se om vi kanskje kommer oss hjem over en tur. Ja, vi må ha en starttur hjem for således å fare ut igjen. Ja. For at vi måtte oppe. For at vi måtte oppe, for at vi er fri for kaffe. Er du sikker på at vi ikke har den kaffen her på butikken? Nei, det er ikke det du som får livet du har skatt oppe. Jeg tror ikke det har den kaffen. Vi må se. I hvert fall så skal vi ta oss ferdig her nå, og så kaker vi på han igjen etter hvert.
Klokka er blitt 17.19, og en aldri sliten svipptur til Oppøy hindrer meg ikke å gå den tradisjonsstikket turen for å finne ut at du har noe snacks på gang. Ja, driv på å lage middag. Ja, og det, du bruker å gjøre det på denne tida dagene. Ja, det er rart, da. Egentlig litt rart, men vi er ganske fastsatt i våre vaner når det gjelder mat. Ja. Frokost, lunsj, middag, kvelds. Altså, ikke vi da, men sånn folk generelt sett. Ja, vi hopper som regel over lunsj og kvelds. Ja, de gangene vi har tid til å gjette frokost, så er vi heldige. Ja. Så, men her står du og lager alt annet enn frokost, det er middag. Jeg står og lager middag. Jeg har noen pitabrød stående borti der som skal steikes. Vi har litt kjøttdeig, vi har litt ost, løk, agurk, salat, tacokrydder, tacosaus, litt hotstuff og sånne ting. Og når du mikser alt dette ihop, så får vi fullt i pitabrød. Ja. Ok, greit nok. Hvor lang tid har det på med til du er ferdig? Halvtime, 40 minutter. Flott greier. Nå skal jeg ta hjert klart alt sammen med Anja, og så kakke på med sporet. Yes. Klokka ble 17.54. Yes. Og natten kom seg på bordet. Den gjorde så, i form av fullt i pita brød. Ja. Og Game of Thrones kom seg på TV-en. Yes. Ja. Det blir vel en episode eller to. Det blir nok antageligvis det. Mer arbeid er påkrevd. Yes, du skal få glefse i dag nå, så skal vi se mens du slapper av. Jeg skal glefse i meg, så skal jeg begynne direkte på arbeidet. Ja, nettopp da. For at du kan gjøre sånt mens du ser på TV. Yes, heldigvis. Det er ikke alle som er så heldige. Nei. Så, beklager. Men det ser jo godt ut. Ja. Hvis dere ikke har prøvd sånn fylte pitabrød, så absolutt prøv det. Anders sa vel hva som skulle opp i det. Og så skjærer hun de bare opp sånn, så dette pakker en hel masse greier opp i. Eller jeg vet ikke helt hvordan hun gjør det, men hun gjør det på et eller annet vis. Om en trend sånn gjør det. Skjærer de opp, pakker en hel masse greier opp i, og så pakker de en sånn burgerlomme og serverer. Så jeg var inne på noe der. Så vi skal faktisk ta og lage de herrene som om det var 15 år siden en gang. Anders er mørkt på det. Vi kommer tilbake til der vi er senere anledning. Ja, det tror jeg også. Nå skal vi et se der, og så tar vi kakka på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.